Hei, yo! Prosjekt Squad, dette prosjektet er her. I dag så er det høydepunktet Premier League. West Ham mot Brighton, det vil si Brighton mot West Ham, spiller i Brighton Stadium. Forrige kamp, det gikk ikke så bra for West Ham, men det var jo nært å sikre seg billett til neste runde. Det var 20 minutter unna, og så plutselig ble det litt selvmål. Agued og skåret Høganacho og så Fred. Så West Ham er ute, så de har ett turnering igjen som de kan vinne. Det er Conference League, og andre er å berge plassen Premier League, which is tough, because today's opponent is Brighton. De har overtaket West Ham med 2 eller 5 år på rad, så ja. Not gonna be easy game, men hvis West Ham klarer å slå Brighton, ville det vært helt supert å ta med seg 3 viktige poeng. Krysse fingrene og West Ham hale i land med seg og ta 3 poeng hjem til London Stadium. Alrighty people, tid for Premier League. Brighton mot West Ham. Here we go. Vent litt på det reklamedrikten. Så 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Brighton i angrep. Ah, ballen i kross var gjort. What the hell was that? Alexis McAllister has 3 out of 3 from the spot. Can he keep that record going? 1-0 to Brighton. Fuck's sake. Og det var nesten Areola redda den, men jeg kunne ikke gjøre noe med det. Come on, West Ham! Nå er West Ham i angrep. Herlig bra. Bowen! Nei! Jason Steele redde han. Fuck sake! Son of a bitch, dude! Stor sjanse mot West Ham, men det ble stoppet av Brighton keeper. Uff. Corner til Brighton. Fuck sake! Umarkert! Umarkert! Johnson! Markere den der, you dumbass! 2-0 til Brighton. Åh, nei. Fuck. Brighton og Gep. Toma. 3-0 til Brighton. Åh, come on, man. That's bullshit. Er det mulig? Welbeck scored it 4-0 to Brighton. Ah, no, no. Da kampen slutt. Brighton 4, West Ham 0. One day West Ham will crush Seagulls. Bare vent. Men gratulerer Brighton med seier, I guess. Altså, vi må ha best performance against Nottingham Forest. Where's confidence? Where's the communication? Nothing. Rytme stemmer ikke helt. Forsvaret stemmer ikke helt. Angrep stemmer ikke helt. I mean, what the fuck? Jeg antar både directors har en møte igjen. Det er en future David Moyes as a West Ham manager. Is it stay or get fired? I don't know. Men jeg tror de fleste spillere må ta del av skylda for en awful performance.
I will always support my se I will always support my second team. Whatever happens. Tilbake til tegnebordet. God damn it. Well, hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, and subscribe. Dette prosjektet jeg sier. Ses neste gang, neste video. Det der var fullstendig blæ. See ya.